God morgen og velkommen til del 2 av fysikk med formler, som handler om elektromagnetisme. I dag skal vi se på elektrisk felt, og som sagt den avhenger av kildens ladning og avstanden fra den. Og her har jeg tegnet inn noen såkalt elektrisk feltstyrker her. Og vi ser at jo lengre unna vi er, jo mindre blir pilen, som da indikerer at feltet blir mindre. Elektrisk felt er definert som kraften som virker på en testladning, eller kraften delt på en testladning, Q0, i et punkt. Så hvis du skal finne kraften som virker på en testladning, hvis den er plassert for eksempel her, så tar du altså det elektriske feltstyrken og ganger med testladningen, så finner du kraften. Og her ser vi at vi har en positiv kilde, og da ser vi at kraften vil virke fra disse tre testladningene vi har her, den vil virke mot den positive kilden, siden disse testladningene var negativ. Og for elektrisk felt så definerer vi retningen å gå ut fra plusskilder og inn på minuskilder. Og du ser her at vi også setter inn den uttrykket for kraften, så ser vi at vi har Q0 der og Q0 der, så det forsvinner. Så det elektriske feltet er proporsjonalt med kilden og avstanden til kilden i annen. Dette minner sterkt om gravitasjonsfelt, hvor vi har G, en retning gitt av kraften delt på massen til en testladning. Og da får vi i her stort M, det kan for eksempel være jorden og avstanden fra jorden. Så da er vi inne i gravitasjonsfeltet til jorden. Her har jeg bare morret meg med å lage en graf hvor det er ladning, altså kildens ladning bortover her. Og så er det avstanden til kilden nedover her. Og vi ser at det går lineært med ladningens styrke. Og så går det omvendt proporsjonalt i annen utover her med avstanden. Elektrisk felt kan også illustreres ved hjelp av feltlinjer. Her ser vi feltlinjer for to kilde her, som begge er positive, og så har vi en negativ testladning. Disse feltlinjene tegnes ved å addere det elektriske feltet fra denne kilden, som peker i den retningen her, i det punktet, og den kilden her som har et elektrisk felt i den retningen, og da får vi summen her av de elektriske feltene her, og vi ser at det er tangent til kurven her, så det elektriske feltet er alltid tangent til kurven, og det er sånn vi da tegner disse feltlinjene. Disse elektriske feltene, de adderes. Vi vet jo at krefter adderes, og som sagt, dette blir jo bare Q0 ganger E1 pluss E1 pluss E3, så da vil også E, det totale elektriske feltet, det blir en addisjon av de elektriske feltene fra de ladningene du har til stede. Så er det ladningsbærere. Vi har ledere. Der har vi frie elektroner som kan forflytte seg. Vi har isolatorer hvor vi ikke har noen frie elektroner. Men det lar seg polarisere, i hvert fall i noen isolatorer. Og så har vi halvledere hvor vi har et lite overskudd eller underskudd av frie elektroner. Og de kan ledes under påtrykket, kan lede under påtrykket av en ytre kraft. Her ser vi silisium, og så har vi et annet donor, fosforus i dette tilfellet, og den har da et fritt elektron som ligger og vaker oppi her. Her er det fulle valensbånd, og så har vi noen donorer her, og de kan lett komme opp i dette her og lede, eller lett og lett, i hvert fall det er mulig, og dermed har vi klart å skape oss en halvleder. Som på langt nær leder så godt som en leder, men kan brukes i masse elektronikk, for eksempel i dioder og transistorer.
så har vi elektrostatisk induktion på ledare. Här har vi alltså en positiv laddning och här har vi då tre ledare och vi ser att den drar till sig negativa laddningar och frastöter sig positiva laddningar på dessa tre här. Vi ser här att det blir mest laddning runt kanterna, det är typiskt, det samlar sig upp i kanter. Och så ser vi också en annan ting, det är att de elektriska fältlinjerna, de står normalt på ledarflaten. Hade de inte gjort det så hade dessa laddningarna beväget sig. Så dessa laddningarna ställer sig in så att dessa fältlinjerna blir normalt. Och dessa här alltså, de har blivit polariserat för det de har fria elektroner så lär sig polarisera. Så har vi Jor och det är en leverantör, en utömlig leverantör av laddningar. Och här ser vi ett exempel hvor vi har en ledende kule som då kommer det en stav her med positiv ladning, trekker til seg den negative og frastøtter seg den positive. Så tar vi dette mot jord, blir kvitt de positive ladningene og da ender vi faktisk opp med noe som har en negativ ladning. Her er noe jeg fant på internett. Her er et koblingsdiagram for en bil, det elektriske koblingen. Her har vi batteriet. Her har vi, skal vi se, her har vi noen reléer, ja. Her har vi fuseblokk, sånt. Det er ting som går til dashbordet. Her er det lys. Og her er ting som går til motoren. Og ja, her er startmotoren. Og her er vifte, og her er det borte noe med. Og det som er typisk her, er at en bruker chassiset som jord. Så en trekker bare ledningen fra pluss til disse her, og så bare tar en i chassiset når en ønsker å gå til jord. Og grunnen til at en kan gjøre det i bil, det er fordi at dette chassiset laget i metall og det leder godt. Så her har vi elektrostatisk induksjon på en isolator. Her har vi fått såkalt isolerende isopor, sant? Har fått indusert en ladning på overflaten som vender mot katten. Noen har kanskje klappet den eller et eller annet som gjør at den har fått den ladet opp. Og så blir det seende sånn ut. Så skal vi snakke om elektrisk dipol. Og kraftmomentet er avhengig av avstanden mellom ladningene, ladningens størrelse og dipolens vinkel. Og grunnen til at vi kaller det dipol, det er jo selvfølgelig at for det vi har en dipol, det er en pluss- og en minusladning som er like stor. Så har vi en avstand mellom de d, og så definerer vi en dipolvektor, som kalles det elektriske dipolmomentet, som er p ganger like q ganger d, altså det er ladningen. Og da er det absoluttverdien av den ladningen, ganger avstanden mellom ladningene. Og kraftmomentet, det blir altså QE ganger D sinus til teta, hvor dette er vinkelen, og E er det elektriske feltet, og dette er ladningen. Så kraftmomentet er altså P krysset med E, og her har vi altså det elektriske feltet sånn, og P går sånn. Og hvis vi bruker høyrehåndsregelen, så er det altså, skal vi se hvordan det blir. Det der er vi altså P i den retningen, skal vi se, ser du her. P i den retningen er den veien, og kryss, da går altså kraftmomentets retning, det blir da inn i planen her. Så er det feltet fra en elektrisk dipol. Her finnes det et lite leketøy som ligger ute på nettet, hvor du kan henge opp ladninger sånn som dette her. Tar du en ladning derifra, setter den der, og så tok jeg en ladning derifra. Og så har du en sensor, jeg har puttet inn masse sensorer. Og med de sensorene så kan jeg da måle vinkel på feltet, og jeg kan også måle feltstyrken, og den feltstyrken er i volt per meter, det skal vi komme senere tilbake igjen.
Så det är alltså fältstyrka måles i volt per meter. Och vi ser att här att fältstyrkan är minst mitt emellan de. Och ju längre ut, ju mindre blir den. Och detta här är alltså hur den fältstyrkan ser ut runt en elektrisk dipol. Och med det så har vi gjort oss färdiga med andra del av fysik med formler elektromagnetismen.